Velkommen til Karmels hage og den andre episoden der vi snakker om Elisabeth treenigheten og hennes forhold til Efeserbrevet. Vi skal fortsette i dag ved å lese kapittel 2 fra Efeserbrevet mot slutten av programmet, mens vi mediterer over de innsikter den unge karmelittnonnen Elisabeth av treenigheten deler med oss. Elisabeth Cates, som var hennes fødenavn, levde et kort liv i Dijon mellom 1880 og 1906, hvorav hennes siste 5 år i karmelittklosteret i Dijon. Hun døde av Addisons sykdom etter et forferdelig smertefullt sykeleie. Hennes minnedag i kirken er 8. november, og hun etterlot seg over 400 brev, hvorav 2/3 var til lekfolk, venner og familie, samt noen retrettnotater. I dag skal vi se på noen innsikter hun deler med oss, men vi ber først sammen. Kom, Hellige Ånd, fyll dine troendes hjerter og tenn i dem din kjærlighetsild. Du som gjennom de mangfoldige tungemål samlet alle folkeslag til troens enhet. Send ut din ånd, og alt skal bli omskapt, og du fornyer jordens åsyn. La oss be. Gud, du har opplyst de troendes hjerter ved den hellige ånd. Gi oss at vi ved din ånd kan glede oss over det som er rett, og alltid bli lykkelig ved hans trøst. Ved Kristus, vår Herre. Amen. Det første vi i dag skal snakke om, er barnekår hos Gud. Dette er en helt grunnleggende tanke hos Elisabeth, og er veldig avgjørende for utviklingen av hennes og vårt åndelige liv. Hun beskriver dette så utrolig vakkert og talende til sin søster Marguerite i august 1905. Og det er altså vårt barnekår hos Gud. Og hvor finner hun ikke inspirasjon til dette? Jo, nettopp i Efeserbrevet 1:4-6. I parentes bemerket leser jeg her alle bibelsitatene fra Bibelselskapets 2011-oversettelse. Og den kan muligens avvike noe fra den teksten hun refererer til. Og den som vil vite mer om dette kan jo for eksempel gå tilbake til originaltekstene. Hun skriver dette til søsteren Marguerite, som hun har hyppig brevveksling med, og som hun trøster og prøver å inspirere til å leve i bønn gjennom et krevende liv som småbarnsmor. Og her skriver hun: «Jeg har lest utrolige ting hos Sankt Paul, om vårt barnekår hos Gud. Ganske naturlig tenkte jeg på deg. Det skulle være merkelig om det var annerledes. Du som er mor, og vet hvilke dyp av kjærlighet Herren har lagt ned i ditt hjerte for dine barn. Du kan best innse hvor stort dette mysterium er. Guds barn, får ikke det deg til å beve? Hør hva min elskede Sankt Paul sier. I Kristus utvalgte han oss, før verdens grunnvoll ble lagt, til å stå for hans ansikt, hellige og uten feil i kjærlighet. Og etter sin egen gode vilje avgjorde han på forhånd at vi skulle få rett til å være hans barn ved Jesus Kristus, til lov og pris for hans herlighet og nåde, som han overøste oss med i ham som han elsker så høyt. Med andre ord, han synes ikke å kunne gjøre noe større enn dette, og hør videre. Men er vi barn? Er vi også arvinger? Romerne 8:17. Og hvilken arv er det spørsmål om? Gud har satt dere i stand til å få del i de helliges arv i lyset. Kolossene 1:12. Og siden for liksom å si dette, at dette ikke ligger i en uoverskuelig fremtid, legger apostelen til: Derfor er dere ikke lenger fremmede og utlendinger. Nei, dere er de helliges medborgere og Guds familie. Efeserne 2:19. Og det heter også: Men vi har vår borgerrett i himmelen. Filippane 3:20. Denne himmel, det er min fars hus, som befinner seg i vår sjels midte. Som du kan lese hos Sankt Johannes av Korset, er det når vi har kommet dypest inn i oss selv at vi er i Gud.
Tenk så enkelt og så rik på trøst. Tross alt det den modlige omsorg krever av deg når du går helt opp i dine små engler, kan du trekke deg tilbake til denne ensomhet for å overlate deg til den hellige ånd, for at han skal forvandle deg i Gud og prege inn bildet av Guds skjønnhet i din sjel, slik at Faderen, når han vender seg til deg, kun skal se Kristus og kunne si: «Dette er min elskede datter, i henne har jeg min glede.» Matteus 3,17. Du er min elskede lillesøster. Hvor glad jeg kommer til å bli i himmelen når jeg ser min frelser tre frem så strålende skjønn i din sjel. Jeg kommer ikke til å bli misunnelig, men min mors stolthet kommer jeg til å si: «Det er elendige meg som har født denne sjel til livet.» Sankt Paul sier dette om sine. Er jeg kanskje litt vel pretensiøs? Hva synes du? Uansett, la oss med Sankt Johannes tro på kjærligheten, og ettersom vi får ha den inni oss, hvilken rolle spiller det om det finnes mørke netter som kan komme og formørke himmelen? Om Jesus ser ut til å sove, så la oss hvile ved siden av ham. La oss være helt rolige og stille, ikke vekke ham, men la oss vente i troen. Når Sabet eller Odette ligger i sin kjære mammas favn, tror jeg det bekymrer dem veldig lite om det er sol eller om det regner. La oss gjøre som de elskede små, og med samme enkelhet leve i Guds favn. Og jeg er oversatt fra den svenske utgaven på side 76 og 77. Vi har et nummer to punkt når det gjelder andre kapitler ved Efeserbrevet, som jeg vil bare kalle Efeserbrevet 2:4. Og det lyder slik: «Men Gud er så rik på barmhjertighet, fordi han elsket oss med så stor en kjærlighet, gjorde han oss levende med Kristus, vi som var døde på grunn av våre misgjerninger.» Elisabeth sluttet aldri å grunne på mysteriene, og Efeserbrevets første kapitler står i mysterienes tegn. Gud, men menneske. Hun sluttet aldri å synke stadigere dypere ned i bønnen, gjennom ordet. Og hyppig sitering i hennes brever ser vi hvor viktig dette sitatet 2:4 er. I avslutning på et lengre brev til Abschewingnar skriver hun allerede i 1903 følgende: «La oss, Ab, gjøre ham glad, han hvis kjærlighet er så altfor stor.» 2:4. Som Paulus sier: «La oss i vår sjel skape en bolig der fullkommen fred råder, der vi alltid synger en kjærlighetens og takksigelsens lovsang, og der den stillheten som er et ekko av den guddommelige stillhet råder. Som du selv sa i brevet, la oss gå frem til Jomfru Maria, hun som er selve renheten og lyset, for at hun skal lede oss inn i ham, som hun er så dypt forenet med. La oss gjøre våre liv til en uavlatelig kommunion, en ydmyk og enkel bevegelse mot Gud. Be til Karmels dronning for meg. Jeg ber mye for deg og lover at jeg alltid skal få bli sammen med deg i tilbedelse og kjærlighet.» Åndelige skrifter, side 60. Og igjen i 1904 skriver hun til ham om det samme. Det er hans kjærlighet, hans altfor store kjærlighet, som jeg allerede her på jorden får skue, og for igjen å låne apostelens ord: «Kommer vi noensinne til å forstå hvor elsket vi er?» Side 65. Til sin unge venninne og disippel Germaine, som er i sorg, skriver hun for eksempel: «Mitt hjerte deltok dypt i den smerten som nylig rammet din familie,
Og jeg ber deg om at du må videreformidle min beklagelse over denne tunge sorgen til din kjære mamma. Jeg ber for deres kjære døde, for at den Gud som er så rik på barmhjertighet, Efeserne 2,4, så snart som mulig skal føre ham til og få del i de helliges arv i lyset. Kolossene 1,12. Hun slutter aldri å grunne på det som ligger bak disse Paulus ord i kapittel 2,4. Og av de neste sitatene skal vi skjønne hva det gjør med henne. I et brev til søsteren, ca. 4 måneder før sin død, skriver når hun lider av langt fremskreden sykdom og med store smerter. Der står det blant annet: «Jeg erfarer min mesters alt for store kjærlighet, og jeg skulle ønske min sjel kunne strømme over i din, for at du alltid skal tro på denne kjærligheten, spesielt i tider med mye lidelse.» Side 88. Jeg kunne gitt dere mange flere sitater, men vil nøye meg med ett til, og det er til moren i juni 1906. Det er et ord hos Paulus som er en sammenfatning av mitt liv, og som han kunne bruke om hvert eneste øyeblikk av mitt liv. Propter nimian caritatem. For hans altfor store kjærlighets skyld. Ja, all denne nåden som har strømmet over meg, har jeg kun fått motta på grunn av at han elsker meg så altfor mye. Elskede mamma, la til og med oss elske ham. La oss leve med ham, som sammen med et elskende vesen som han ikke kan skilles fra. Åndelige skrifter, side 107. Så har vi et tredje punkt. Vi lærer å be. Elisabeth lærer å be gjennom lesningen av Guds ord, og hun lærer oss. Ikke bare lærer Elisabeth sine kjære å vite hvor høyt de er elsket, hun lærer dem også å be. I brevet til Canik Angeles i februar 1904 fortelles det mye om dette. Det finnes så mye å sone, så mye å be om. Jeg tror at for å kunne strekkes til for så mange behov, må man bli til en uopphørlig bønn. Og elske mye. En sjel som er overlatt til kjærligheten, den får makt til noe så uendelig. Maria Magdalena er et utmerket eksempel på dette. Det holder med ett ord, så oppnår hun at Lazarus oppstår. Vi er i stort behov av at Herren lar nytt liv oppstå i vårt kjære Frankrike. Jeg bruker særskilt gjerne å anbefale det til Frelserens guddommelige blod. Sankt Paul sier jo at «I ham har vi friheten, kjøpt med hans blod, tilgivelse for syndene. Så rik er Guds nåde, som han har latt strømme over oss med all visdom og forstand.» Efeserne 1,7. Den er for meg så velgjørende, denne tanken. Hvor fantastisk det er å få gå til ham og la seg reddes av ham. Men man kjenner sin nød. Jeg er full av slik nød. Men Herren har gitt meg en mor, et bilde på hans barmhjertighet, som med ett ord kan stille all angst i hennes barns sjel, og gi den vinger så den kan fly i det lyset som stråler fra Skaperen. Men jeg lever i takksigelse og stemmer i den evige lovsang, som helgenene synger. Jeg lærer for himmelen her på jorden. Be for ditt barn. Forvandle henne sammen med den hellige hostie, så ikke det lenger gjenstår noe av stakkars lille Elisabeth, kun at hun helt og holdent blir treenighetens eiendom. Står på side 45. Dette brevet inneholder så uendelig mange skatter om vi klarte å ta dem til oss. Så sterkt forteller hun oss om de kontemplatives kall, bønn for andre.
Om vi leser hennes brev til prester og legefolk, skjønner vi i hvor sterk grad forbønn for andre preger hennes liv. I brevet her nevner hun Frankrike. Men forbønn er jo ikke noen masete forbønn. Nei, tvert imot. Den har en helt annen karakter. Den foregår så nært som det er mulig for en person å komme inn i treenighetens midte. Den foregår i treenigheten. Og hvordan står det til med den som ber der? Jo, den personen er helt maktesløs, og likevel så uendelig nært den Jesus som kjøpte oss fri ved sitt blod, Efeserne 1,7. Det er den bønnen bedt fra en sjel som kjenner seg i stor nød, syndenød, men som legger all sin lit til Herren, som ber presten om å forvandle henne under messen, sammen med hostien, så det ikke gjenstår noe av stakkars lille Elisabeth, men at hun helt og holdent blir treenighetens eiendom. Det er slik Elisabeth ønsker at vi skal be. Det er slik hun selv lærer å be ved å drøvtygge Guds ord. Om igjen og om igjen så vender hun tilbake til de samme skriftstedene med stadig dypere lengsel og avmakt. Vi har et siste lille punkt før vi skal lese fra Efeserbrevet, og det er noen ord om ordet bolig, som også er konklusjonen på kapittel 2 i Efeserbrevet. Dette var et avgjørende nøkkelord for Elisabeth, ettersom hun med tiden fikk vite at hennes døpenavn Elisabeth betød Guds bolig. Det ble avgjørende for hvordan hun så på seg selv og storheten i sitt kall. Ikke bare hennes, men alle våres kall. Ta til deg disse ordene. Ta til deg hennes innsikter. Vit at akkurat der du befinner deg nå, er Gud i deg, med deg. Vit at han elsker deg med sin altfor store kjærlighet. Og lytt nøye nå til hva hun skriver til Madame Sourdon 15. juni 1902. La oss leve med Gud som en venn. La oss gjøre vår tro til en levende tro, som vi kan være fellesskap med ham gjennom alt, for det er det som skaper helgener. Vi har vår himmel inni oss, siden han som stiller vår sult etter den forherligede, i visjonenes lys, og gir seg selv til oss i tro og mysterium, er den samme ene. Det synes meg at jeg har funnet himmelen på jorden, siden himmel er Gud, og Gud er i min sjel. Den dagen jeg forsto dette, ble alt klart for meg. Vi leser nå kapittel 2 fra Efeserbrevet. Fra død til liv. Dere var en gang døde på grunn av misgjerningene og syndene deres. Dere levde i dem på den nåværende verdens vis, og lot dere lede av herskeren i himmelrommet, den ånd som nå er virksom i de ulydige. Ja, vi levde alle en gang som de. Vi fulgte lystene i vårt eget kjøtt og blod, og lot oss lede av det og av våre egne tanker. Vi var av naturen vredens barn, vi som de andre. Men Gud er rik på barmhjertighet, fordi han elsket oss med så stor en kjærlighet. Gjorde han oss levende med Kristus, vi som var døde på grunn av våre misgjerninger. Av nåde er dere frelst. I Kristus Jesus har han reist oss opp fra døden sammen med ham, og satt oss i himmelen med ham. Slik ville han i de kommende tider vise hvor overstrømmende rik han er på nåde, og hvor god han er mot oss i Kristus Jesus. For av nåde er dere frelst ved tro. Det er ikke deres eget verk, men Guds gave. Det hviler ikke på gjerninger, for at ingen skal skryte av seg selv. For vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger,
som Gud på forhånd har lagt ferdige for at vi skulle vandre i dem. Dere som en gang var hedninger av fødsel, ble kalt uomskårne av dem som kalles omskårne, de som var omskåret på kroppen av menneskehånd. Husk at dere den gang var uten Kristus, utestengt fra borgerretten i Israel, uten del i paktene og løftet, ja, uten håp og uten Gud i verden. Men nå, i Kristus Jesus, er dere som var langt borte, kommet nær på grunn av Kristi blod. For han er vår fred, han som gjorde de to til ett og rev ned muren som skilte fiendskapet. Ved sin kropp har han opphevet loven med dens bud og forskrifter. Slik stiftet han fred da han av de to skapte ett nytt menneske i seg. I én kropp forsonte han dem begge med Gud da han døde på korset, og slik drepte fiendskapet. Han kom og forkynte det gode budskapet om fred, både for dere som var langt borte, og for dem som var nær. Gjennom ham har både vi og dere adgang til Far i én ånd. Derfor er dere ikke lenger fremmede og utlendinger. Nei, dere er de helliges medborgere og Guds familie. Dere er bygd opp på apostlenes og profetenes grunnvoll, med Kristus Jesus selv som hjørnestein. Han holder hele bygningen sammen, så den vokser til et hellig tempel i Herren. Og i ham blir dere også bygget opp til en bolig for Gud i ånden. Amen. Og jeg har lest fra Bibelselskapets 2011-versjon av Bibelen.